Den er Griegs A-moll-konsertet, som var en gang, jeg tror det er 70- eller 80-tallet, ble innbundet på nytt. Det er masse som nye papir til vi kommer på den originale, flott original. Det er den side som skal vises. Og den selvfølgelig var den første side, og det er den som er mest kjørt. Den som vi skal gjøre nå, er å fjerne den innbindingen, fjerne tape, og så sette bare som det var. Våren 1868, bodde Edvard Grieg i Kristiania. Han dirigerte, laget konserter, hadde elever. Og i april så får Nina og han sitt første og eneste barn, Alexandra, og lykken er stor. Å komponere er det ikke så lett å få tid til. Så i juni reiser de til København, og Edvard Grieg slår seg ned i en liten landsby, får jeg si, nord for København, Søllerød. Der får han et slags gartnerhus med klaver, og setter i gang med klaverkonserten. Komponist og pianist Edmund Neupert er der også, og han gir mange bidrag til klaverstemmen. Så er det først på høsten og vinteren etterpå at Grieg får fullført med instrumentering, og hele orkesterpartituret blir ferdig. Det er likevel ikke før på våren 1869 at verket blir urfremført i Tivoli i København med Neupert ved klaveret, og der også han verket er dedisert til. Suksessen er veldig stor, i hvert fall blant publikum, og det er mange kresne lyttere, komponistvenner og musikere, blant annet Anton Rubinstein, som var på turné og hadde lånt ut flygelet sitt. Han var svært begeistret, og Edmund Neupert skriver hjem, for Grieg hadde nemlig ikke anledning til å være til stede ved denne urfremføringen, for han var opptatt med sine forpliktelser i Kristiania. Neupert skriver vakkert: «I lørdags tonet deres guddommelige konsert gjennom Casinos store sal. Den triumf jeg feirede var i sannhet storartet. Allerede etter kadansen i første del brast publikum i en sann storm.» Og det var til og med slik at publikum klappet mellom satsene, uvanlig nok. Så den som jeg forsøkte er å prøve å demontere bare en liten bit, fordi den er alltid, vi vet aldri hvilken lim blir brukt på den tiden. Men da jeg forsøkte med litt forskjellige løse midler, og til slutt det ser ut at det med aceton fungerer veldig bra. Og uten å skade originalpapir. Første fremføring i Kristiania var 7. august 1869, og heller ikke da hadde Grieg anledning til å være til stede. Han var i Bergen, og Nina og han hadde opplevd en stor tragedie. De hadde mistet sitt barn.
De dro til København, og der dirigerte for første gang Grieg selv sin klaverkonsert med Edmund Neupert ved klaveret. Og så har vi her i Nasjonalbiblioteket et lite manuskript hvor det står: «Efter ønske, som vennlig minne om Edvard Grieg, København, aftenen før romerreisen, 25.11.1869. Det er et lite utsnitt, et kjent klaverparti fra konsert i A-moll, som vi har, og som han åpenbart må ha gitt til en som ønsket det. Så dro Nina og Grieg til Roma. Og en som hadde ønsket å treffe ham, det er Franz Liszt. Og det finner sted, møte. Og dette møtet kommer Grieg aldri over. Liszt var jo formidabel, virtuos, en fantastisk pianist. Han setter seg ved klaveret og spiller verker av Grieg, blant annet fra bladet A-moll-konserten, og er så begeistret. Og dette møtet forteller Grieg om i brev hjem til sine foreldre. For Liszt sier: «Bare hold frem som de stevner. De har stoff i dem, virkelig. La dem ikke avskrekke.» Og dette siterer Grieg i brevet til foreldrene på tysk, slik antageligvis Liszt formulerte seg. Og Grieg skriver også i dette brevet at disse ordene vil han ta frem og minnes når motgangen kommer. Og det ga ham en veldig selvtillit, og var selvfølgelig en juvel å ha med seg fremover, disse ordene. Det går veldig bra. Så når jeg har tatt ut den første legget som vi skal stilles ut, og den som står igjen her, den også vil ta vare på alt. Vi har sånn det var. Så, når blir så verket fremført første gang i Kristiania med Grieg som dirigent? Jo, det var Edvard Griegs fjerde abonnementskonsert torsdag 27. april 1871. Og den som da er solist, det er Erika Lie, senere Erika Lie Nissen. Hun var en av klaverdamene på høyt nivå, Erika Lie og Agathe Bakke Grøndahl. Disse to, sammen med Edmund Neupert, fremførte klaverkonserten til Grieg mange ganger, og var pianister på et svært høyt nivå. Grieg ønsket intenst at verket skulle bli trykt. Men det var ikke lett å få forlag, verken i Danmark eller i Tyskland, til å fatte interesse for klaverkonserten. Og han tenkte som så at for at noen skal ønske å trykke det, så må det bli spilt. Og i 1872, i februar 1872, så finner første fremførelse sted i Leipzig i Tyskland med Erika Lie ved klaveret. Og så er det at Johan Svendsen, hans gode komponistvenn, går til forlaget Fritsch og sier: «Dette verket må trykkes.» Da er det at verket blir trykt for første gang. Og vi her i Nasjonalbiblioteket har faktisk første utgaven. 1872 står det. Dette er klaveruttoget, som vi kaller det, klaverpartituret til verket. Jeg fjerner den tape som er skadelig. Også den tape blir satt på for en ganske lenge side. Aceton demper veldig fort, så jeg må ikke ta hele delen samtidig. Men det blir sikkert veldig fint. Det blir veldig fint.
Klaverkonserten ble jo etter hvert det store flaggskipet i norsk musikk, og bidro jo til at Grieg ble kjent internasjonalt, kanskje mer enn noe annet. Og det er vel fortsatt et av de verk som blir spilt oftest ute i verden. La meg trekke fram én begivenhet. Det var verdensutstilling i Paris i 1889. Og da skulle norsk samtidsmusikk presenteres. Så skulle altså Agathe Bakke Grøndahl spille klaverkonserten til Grieg. Det var en stor begivenhet som ble omtalt, selvfølgelig intenst, i norsk presse, men ikke bare der, også i fransk presse. Og her har vi i vår samling en original av Le Figaro. Og her står det for eksempel at Griegs amokonsert gjorde stort inntrykk, og at Madame Grøndahl spilte. Hennes suksess er fullstendig, og publikum klappet flere ganger og kalte henne fram. Ja, de klappet faktisk også der mellom hver sats. Ja, det gikk veldig bra. Som sagt, det tok litt tid. Det gikk bare, jeg måtte gå bare bit etter bit etter bit. Men til slutt jeg klarte å fjerne, her du ser alle rester av den tape. Her ser vi da originalmanuskriptet til Griegs amokonsert. Og det er faktisk et partitur som er blitt brukt veldig mye i begynnelsen, før verket ble trykt. Dette partituret har ligget på pulten til dirigenten flere ganger. Og det har også notater fra Griegs egen hånd som viser merknader.